Da skal vi se litt på bruken av SAP. Nå delte jeg ut, sendte ut en sånn ark, så jeg bare sendte, ta et hver av det arket der, så vi ser, så vi skal kanskje fylle ut i lag etterpå, men får se, ja, vi gjør det. Det arket, det er det bildet av det her som jeg sendte ut nå da. Men det som er fokuset vårt, det er den informasjonen som vi pumper inn og ut av ERP-systemet. Og det er jo likt uansett om du kjører SAP eller Microsoft Navision eller Oracle sitt system eller hva som helst, Visma, you name it. Det er akkurat det samme i hovedsak informasjon som går inn og ut. Men da må vi jo logge på SAP, sant? Så la oss, jeg skal si, det står i det utdelte materialet til øvelsen som ligger ute, men likevel vil jeg si litt om det nå da. Vi ser hvor det er. Her ja, så ta en sånn. Så det er på labben og overalt. Og hvis noen har datamaskin her, som det ser det noen som har, så går det an å gjøre det også i her. Så kan hende de senere vil kjøre noen av øvelsene her da, for salg og produksjon, bare i klasserommet. Så ta gjerne med PC-en og koble seg på. Skal vi se. Står det SAP her? Nei. SAP. Logon, det ligger på alle PC-ene på labben i hvert fall, og hvis dere kobler dere på med hva det heter, remote desktop eller ekstern skrivebord, så kommer det opp først et sånn bilde som blaffer, og så kommer det opp et bilde sånn som det, som jeg skal si litt om. Så der ser vi øverst står det SAP server Magdeburg, men det passer da veldig bra å si bittelitt nå for å knytte det til bare, ok, nå skal vi bruke et system da, så hvordan henger det sammen med hvilken arkitektur IT-plattformen har for SAP som vi kjører nå, og hvor er de tre komponentene til SAP, og det er jo, vi kan si at det er som en standard SAP-utgaven, sånn som den her. Det er en som alle har i bunn, uansett hva de kaller sin SAP-versjon, så har de stort sett, i hvert fall i Norge, den her ECC, ERP Core Components i bunn. Selv om du kjøper utvidelser, så begynner vi den her, og det er bygd opp på denne måten, at du har masse... ja, for det første, det er en trelag, sånn client-server, type arkitektur, så du har noen klienter, så har du tjenere her nede, så du har applikasjonstjenere og datatjenere, og det kan, i og med at det er så svært da, så kan det være flere av de, men likevel så er det i hovedsaken client-server-arkitektur og ikke en tjenesteorientert arkitektur. Selv om de reklamen av og til sier at det er tjenesteorientert, så er det ikke det, for at du må installere et program på datamaskinen her for å få kjørt den klienten og masse styr. Så det er ikke noe sånn at du bare shopper fritt tjenester på nettet her. Sånn at det er en client-server-type arkitektur med tre lag. Og det er sånn at brukergrensesnittet, det går jo på deres egen PC. Så dere er de her oppe. Og så er det forretningslogikken. Vi har en applikasjonsserver. Ja, typisk for hvert land i store selskap. Så hvis du er i Coca-Cola, så vil du ha en for kanskje hvert land eller hver verdensdel. Og nå er vi som er universitet her, vi er koblet på en server i Magdeburg i Tyskland, så som betjener alle universitet i Europa og i Afrika. Så de har fem sånne siter, tror jeg det er i verden. En for Asia, en for Amerika, en for Mellom-Amerika, Europa, tror jeg det var fem eller fire, sånne, som kjører for alle universitetene. Så har vi vår egen lille klient inni der, eget lille program inni her. Så det er forretningslogikken, og den står altså i Magdeburg, der vi skal koble oss på. Og så har de da samlet alle dataene om den bedriften som vi skal bruke. Den ligger jo der, og det har de lagt inn for oss. Som en sykkelbedrift, Global Bike. Så det er en sånn global bedrift da, som har avdelinger både i USA og i Tyskland. Og alt der ligger inne da med
masse informasjon om den bedriften. Ja. Så når dere trykker på den før vi kom hit, så startet jeg. Skal vi ta bort den? Så nå når jeg starter, nå når jeg trykker her på denne PC-en, så starter klienten inni her, og det er en som er lastet ned fra SAP, hvor han er lastet ned fra nettet, da. Så, og da kommer det opp til, ikke så veldig fort nå, hvis det gikk ikke så fort, men nå har jeg gjort allerede, så det vil jeg, skal vi se, det kommer opp et sånn lite bilde. Først, ja, uansett, jeg har bildet her. Det kommer opp først, og av og til tar det kort tid, av og til lang tid, så her står det, hva denne klienten, det programmet her, det er SAP NetWeaver, SAP GUI, Graphical User Interface for Windows, så det er bare noe som går på PC-en, kunne være på en Mac eller hva som helst, men det er en egen, bare for den klienten, og det brukes bare for å koble seg på tjeneren. Og da kommer denne menyen opp, snart, men først hadde vi det mellomledet, vi må logge ja, ikke ut så sånn, da kom det opp og så kommer det her opp og det finnes jo masse SAP-system som vi vet rundt i hele verden, tusenvis og bare listen over de som er på universitetene så jeg har inn på kontoret mitt så kobler jeg meg til på nede i Australia på deres SAP-server, for det vi bruker det i et annet kurs, og så videre, sånn at da kommer det opp en liste her over tjenere som denne klienten kan koble seg opp på, men her har vi bare en nå, så vi bruker det i Tyskland, og der står det SAP-server Magdeburg. Så når dere får opp det her da, så er det bare å dobbeltklikke på den, og da kommer det opp det her standardbildet her, som også er, det går an å sette det opp annerledes, men de fleste, eller mange bedrifter har noe det sånn som det her da. Og da står det nå logger vi oss jo på serveren i Tyskland, så nå har vi fått en forbindelse, og det her bildet her kommer ifra Tyskland da. Og da kan det, nå går vi over i sånn SAP-jargong, så det heter da, sånn at når de skriver klient der oppe, så menes det ikke klienten her, og så videre, så det er litt sånn forvirrende, for det er sånn at alle universitet har en egen klient på serveren da, så vi har en som heter 220, så vi skriver inn 220 der, det må alle dere gjøre, og det er egentlig våres server det der nede, men av en eller annen grunn så kaller de det er sikkert for at vi som kunde er klienter da, eller noe sånt, de kaller det i hvert fall klient, det er litt irriterende, men sånn er det, og så må vi logge på og bruke mitt navn da, Bjørn, mens dere får, det ligger på en fil, så får dere et brukernavn passord, så dere skal ha IBE430, og så for å lette det, så la ikke inn navnet deres, jeg bare sa at den som stod først i alfabetet skulle ha 001, og hvordan passord skulle den ha, og da har jeg bare gitt alle samme passordet som har endret det første gangen, så sånn får alle dere det nå, det ligger på lista ute, så da får dere et, så nå kan jeg ta, hva heter Å, eller er jo her, det var en jente som var første, som heter Å, skal vi se hva heter det, se på lista da, den her regnearken, oversikt over deres navn, de gutter da, Bente Kristin Å, vil du høre? Nei. Så vi ser, hun har klient, 220, alle har samme. Brukernavn, ok, her står det 002. Greit, det var sikkert, så jeg lagde bare en makro som gjorde det her, så det begynte på 2. Men dere bruker bare det nummeret som står her, og jeg har ikke lagt det inn, jeg gjør det, skal gjøre det nå, jeg tenkte jeg skal gjøre det i pausen, men jeg rakk ikke det da, og så legger de inn brukerne i SAP, så det virker ikke akkurat nå. Men jeg kan gjøre det veldig fort å lage de brukerne, men det må jeg gjøre. Men da 001, det er en annen bruker da, da kan vi bare bruke den til sånn test, så det
Og hva slags passord er den? Og da har alle fått samme passordet som vi ser her i fila, passord. Alle har IBE430, står det IBE430. Og så ser vi at når jeg skriver, så står bare det stjerne her, så mange blir litt forvirret av det, men det er også sånn SAP feature, skal vi kalle det. Og den skiller bare ikke mellom små og store bokstaver i det hele tatt i SAP, så det er ganske greit, unntatt i passordet. Så når det står IBE430 med store, så må vi gjøre det. Og så tar vi return, og da kommer det opp, siden alle har fått samme passord, så, så står det new password og repeat password. Og da må dere selvfølgelig huske det passordet, eller så må jeg drive og styre for å hjelpe dere. Null, nå skriver jeg bare strek 2. Og det er ikke så farlig hvordan passord dere bruker, det er ikke så farlig. Om noen andre får tilgang, for nå, sånn, nå kommer jeg inn, og her er hovedmenyen til SAP, og den ser lik ut i alle selskap og høyskolen overalt da, men de kan endre det, og her så har de for eksempel bare lagt inn en enkel logo for det firmaet som vi jobber i nå da, så alle dere jobber egentlig i firmaet her som heter Global Bike Incorporated, et globalt firma som produserer sykler. Og jeg kunne jo sagt masse om det, det finnes utrolig mye foiler nede om oppbygging og avdelinger og bla bla bla, vet du, hele organisasjonsstrukturen, men det kan være det firma, det kan være høyskolen i morgen, det kan være som helst, så det fine med sånne standardprosesser at de ser like ut uansett. Så vi bryr oss ikke om egentlig hvilken firma vi holder på i, men vi må jo selvfølgelig da være i et firma. Så jeg blir ikke å snakke noe om det firma her nå særlig da. Vi bare får beskjed om at du sitter i den og den avdelingen, du skal kjøpe inn, og så videre, så vi bryr oss ikke noe særlig om firmaet, selv om det selvfølgelig har vært mye vi kunne ha sagt om det. Så her er bare en logo, det brukes ikke, og så her borte er menyene da, standardmenyen. Øverst står det favorites, og så står det masse nedover her. Så er det noe her, og der oppe, og igjen, her blir jeg bare å dele ut, og dere må bare trykke i vei. Og det er masse menyer her, så det kan godt trykke i vei på hva som helst, men da havner en ofte ut på vilstra, og derfor har jeg delt ut veldig detaljert beskrivelse da, om hva en skal trykke på. Sånn at hvis vi nå tar opp øvelsen da, skal vi se, ta det. Og det lønner seg at det går an å gjøre øvelsen mange ganger, det er fint, lage en innkjøpsrekvisjon, lage en til, det gjør ikke noe, bare lage så mange dere vil. Det er ikke noe å være redd for. Det er bare et lekesystem, sant? Så ja. Det kunne jeg ha gjort. Det var noen på ja. Nei, det har ikke vært det, altså. Nei, det er mange artige historier om ting som kan gå galt. Da vi begynte å bruke det, så brukte alle universitetene samme, da. Så da fikk vi beskjed om ikke å Da var de veldig opptatt, ingen fikk lov å logge på hjemmefra og så videre da, for at hvis vi endret noe, så ville det berøre alle de andre da. Og alle har full tilgang, så hvis dere slettet et produkt for eksempel, så ville alle andre universitet plutselig si at du var borte, eller kunne slette en hel avdeling, kan gjøre egentlig hva du vil. Så det er ikke bra. Skal vi se hvor var øvelsen nå. Øvelse 4, innkjøp i SAP, det var den der. På logging, her står det bare det jeg sa, bla bla bla, og så står det når vi, ja, det står, men la oss gå på det første, create a purchase requisition, steg 1, lag forespørsel om ikke, ok, og her står det, hvem er du, jo da, det du skal gjøre, her står det, create a purchase requisition for, hva da, jo, produktet road helmet, så det er en sykkelhjelm, og en offroad helmet. Og name, hvem er du? Ja, nå tar du på deg hatten til den her da. David Bloomberg er du i det her tilfellet, og du er en warehouse manager. Så da må du leke at du er, så her er en dag på jobben fra David da. Så da gjør du, hva gjør du da? Jo, da går du inn her, og så logistics. Ser vi, her står menyen. Logistics må du trykke på først. Material management, purchasing, purchase requisition og create. Så da gjør det seg å skrive ut den her, for at
Ja, jeg har to skjermer, det er jo det aller beste hvis dere har det et eller annet sted. Kan du ha det ene på den og det andre, hvis ikke så skriv det ut sånn som det her, så ser du. Og da er det i alt vesentlig så går innkjøp og salg og produksjon går under det som på SAP-språket så er det logistikk det. Så her ser vi under logistikk så har vi innkjøp som er material management på SAP-språk. Så har vi salg and distribution, det er salg. Og så har vi produksjon og så masse andre ting nedover som vi ikke skal se på. Men vi går på innkjøp som er styring av materialene, material management. Og vi skal på purchasing. Og vi skal ikke ha en purchase order, men vi skal ha en purchase requisition. Og så da ser vi har mange valg med en innkjøpsrekvisisjon. Vi kan create on, change, display. Og det første vi skal gjøre her, det er create. Og klikker på den. Og da kommer det opp et skjermbilde. Som egentlig skal da være veldig lik den her da, purchase requisition, sant? Det kunne jo ha vært bildet av selve det der skjemaet som vi hadde i boka. Men nå ser det sånn ut. Og da lønner det seg første gang i hvert fall bare å sitte og se litt på det skjermbildet. Ikke gjør noe, bare sitte og se litt på det. Ja, ja, jøss, se her da, herre min. Alle knapper, alt du kan gjøre. Det er en skog av ting her da. Men vi tenker, jeg skal bare få bestilt noen par hjelmer. Det er det jeg skal gjøre. Hvordan få inn, må ha mål i hodet da. Du skal få bestilt de hjelmene, så det står forklart hva det står. Men det er jo likevel så er det greit å se på det her. Så her er det sånn makrellboks åpner her, så hvis du trykker på den, så skjer det nå. Trykker på den, skjer det nå. Så er det, her står det header, item overview, item detail. Så nå skal jeg jo lage en innkjøpsrekvisisjon, en sånn. Og da ser jeg egentlig, så alle skjermbildene i SAP, og for så vidt de andre i ERP-systemet, bygde opp akkurat samme måten. De har øverst noe generelt, header, for eksempel om hvem er leverandøren vår, og så litt sånn generell informasjon, så kommer det item overview, hva vi ønsker å bestille. Sånn, det er jo item overview, det er det her, og det, ja, det er jo det samme der. Det er alle de her strekene her, det er jo det samme bortover, så da er det litt mer detaljert. Det er hovedskjermbildet, og så kommer det masse detaljer nederst. Så da kan vi velge å se bare på for eksempel item overview. Da ser vi at det er mange linjer nedover, så det er ordrelinjene, så jeg gjør bare å fylle ut. Eller vi kan se på header, og her skal vi se document, source estimation, header note. Skulle ikke fylle inn noe, men vi kan ta og vi ser hva vi skal gjøre her, create. Og det vi skal lage da, så det er også det vi skal kjøpe inn det her da, usual, nå ser jeg her på øvelsen, så har vi gjort det her, da kommer det skjermbildet opp, og det ser sånn ut, hvis vi har de rette makrellboksene åpnet da, sant? Så det kan jo hende at skjermbildet ser sånn ut, det kommer litt an på hvem som brukte det siste og logget ut og så videre da, men derfor så er det som er delt ut, det er ikke alltid 100% likt, men nå så det sånn ut med ordrelinjene, det hovedfeltet her. Og her ser vi bortover på en ordrelinje, så er det masse informasjon, og du får ikke plass til alt her. Så her nede er en scrollbar, så du kan bare for en ordrelinje, så er det ganske mange detaljer en kan holde på med, ikke sant? Så det som er litt fint med datasystem, også i forhold til en sånn et papirbasert dokument, er at det er veldig bra hjelpesystem. Så hvis du setter cursoren på hvilket som helst av de feltene og trykker F1, så kommer det opp en forklaring. Og hvis du ikke skjønner forklaringen, så kan du google det, for at i og med at hele verden bruker SAP, så jeg har enda ikke opplevd faktisk, uansett hva jeg har googlet, det har vært en liten detalj eller en stort spørsmål om SAP, så har jeg ikke opplevd at ingen andre har stort det samme spørsmålet før. Det er alltid en eller annen der ute som har spurt samme spørsmålet, så det ligger masse filmer om alt det her på YouTube, og det er stappfullt av informasjon om alt her, så sånn at det er rike muligheter til å finne ut hva de mener.
Vi ser på hva de skriver om material. Alphanumeric key, uniquely identifying the material. Og på SAP-språk så er material alltid produkt, det er alltid materiale da, uansett hva, om det er et råmateriale eller ferdig produkt eller hva det er, så er det materiale. Her står det usual request, 60 off-road helmet og 150 road helmets. Jeg skrev det på engelsk da for det. Ja. Fordi at det passer med det som er konfigurert inn i systemet. Ok, så det skal vi bestille. Men de produktene her, det er jo masterdata for det her, det er produkter. Så de er allerede definert i SAP masterdata. For your global bike company. Så de produktene, det er jo nå det er global bike selger det. Så det er masterdata, de har lagt inn disse, dette er produktene våre. Og så for å lage en innkjøpsrekvisisjon, purchase requisition, den her, så trenger vi noe informasjon, skal vi se. Om det stemmer med det som stender her på ark. Nei, nå var det uten. Ser det arket der? Nå jeg sitter nå og jobber nå, så skal jeg jo bestille noe. Ok, hva trenger jeg? Jo, jeg trenger informasjon om det jeg skal bestille. Og her er material-ID-en. Jeg må gjøre det her. Jeg gjør ikke det, hele øvelsen nå, jeg bare gjør det veldig detaljert nå i begynnelsen, bare for dere å se gangen i det her. Sant? Så ser vi information you need to create, og der står det material ID, OHMT1, offroad helmet 1, og så sånne hashtags bak. Og der står det note med rødt her. Nå skal du bytte ut de her tre der, men de 3 digits in your login name. Det er noe som vi gjør bare sånn at for at hver av dere har deres egne hjelmer dere skal kjøpe inn. Eller så blir det jo sånn at, eller bestille, ja, kjøpe inn. Sånn at nå bestiller dere, sånn som det første er nå da. Nå skal jeg ta og bestille en for den som hadde, jeg logget inn som 001. Sånn, så da la meg si at jeg skal bestille det da. Så da, jeg skal ta og gjøre det som står her da. Search for the product definition in SAP by pressing F4. Og da kommer det opp en sånn her. Det som også er fint, hvis du ikke husker alle de kodene, da, det er at du kan enten trykke på den der, eller trykke på F4, da kommer det opp et sånn søkemeny. Og du kan søke på utrolig mange måter da. Så her er det material number, kan du søke på material old, bla bla, så 20.000 måter omtrent, sånn er det i hver meny da, måter å søke på. Ok, så før så står det her, hva jeg skrev i øvelsen, select the sheet material by material type, så bare for å vise hvordan vi søker, og for at ingen skal ta feil av det blir så mye rot, så material by material type, og det stod. Er den her? Der er den, material by material type. Da kommer det opp en annen måte å søke på enn den forrige. Du kan godt søke på den forrige, du kan bare leke med systemet og finne ut. Men jeg har gjort det sånn nå at hvis dere følger slavisk øvelsen, så virker det helt sikkert, proven. Og det er lett å få svar, går dere utenom, så det er ikke sikkert jeg aner hva dere holdt på med, for jeg, det er såpass mange ting da, men likevel, skal vi se hva som står da. Sånn ja, søker vi der. Og Global Bike, de sier at det classifies the helmets as trading goods. Så når vi skal kjøpe inn, så må vi si hva er det type varer vi skal kjøpe inn hvis det er et stort firma. Sånn at du har jo, sånn du bruker forbruksvarer, men så har du noen varer du skal selge igjen. Og det her er trading goods, det er sånn du kjøper inn og selger igjen. Det er ikke en kontorstol som du skal sitte på selv, sant? For eksempel, så her er trading goods. Så derfor så må du angi det da i materialtype, da velger du trading goods from the drop-down menu i søkefeltet her når vi skal søke material type. Oi, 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 så har vi mange.
Trading Goods. Og da ser vi at jeg har en forkortelse som gresk. Ja, den sikkert tysk, hvis noen kan tysk. For at det mye sånne tyske forkortelser da. Det skal vi gjøre. Vi gjør det her helt rolig. Ok, ja, handelsvaren. Ja, det var riktig. Jeg googlet det for å finne ut hva det betydde. For det synes det var litt dårlig. Så det betyr handelsvaren in German. Hava. Ok, then in the material field. Akkurat der vi skal si hva slags produkt vi skal ha, så skriver jeg bare inn stjerne, og så de her tallene som jeg har når jeg logger inn. For eksempel stjerne 112, hvis ditt nummer 112. Material field her, så skriver jeg stjerne, og jeg hadde vel 001 når jeg logget inn nå, men jeg skriver hva som helst her, for alle er inne i samme systemet, men la oss holde oss på. Og da kommer det opp alle produktene som for den 001 her da. Og nå må vi se om vi finner en road helmet her. Off-road helmet står nå der, og road helmet der. Og jeg skulle begynne med off-road helmet. Off-road helmet, OHMT 1001. Så det, siden jeg har logget inn som det, så er det her mitt produkt, og det er det jeg ønsker å kjøpe inn. Så da har jeg finnet spesifikasjon på exakt akkurat det produktet, så det henter jeg nå da fra masterdataene, dobbeltklikker på det, og da kommer det inn her. Og hvis den, ja, la oss se hva som følger øvelsen. Ok, know the material number, først og fremst. Ok, ja, nå kan vi klikke på enter. Her, for at nå ligger det der, og så kan vi se, da har vi lagt inn det nummeret, bare ved å bruke hjelpesystemet, men hvis vi vil at SAP skal fylle inn informasjon om det her, så trykker jeg enter, så henter han litt informasjon om produktet. Hvorfor kom det ikke? Da så vi det kom ut her nede da. Ja, det burde jo stått noe her også da. Skal vi se. Men det er så. Det er ikke alltid de gjør det. Klikker. Check the table to see what to fill in for. Så da skal vi fylle inn hvor mange er det vi trenger, purchase order quantity, delivery date og plant. Hvilken avdeling eller fabrikk er det vi sitter i. Så quantity må vi fylle inn. Ok, skal vi se hvor mange var det vi skulle bestille. Da kan dere bestille hva som helst, men når jeg skriver 60 her så passer det med resten nedover da. Så her står det offroad. Så jeg bestiller 60, så det er lettere å sjekke hvis alle sier har du betalt, så vet du, ok, hvis alle har bestilt forskjellig, så er det vanskeligere å sjekke. Så det, og så står det delivery date, 2 weeks from today, og det er purchase requisition, så det er ønsket delivery date, 2 weeks from, det er ikke noe krav, delivery dates. Og dato er jo en jungel i alle dataspråk da, så hvis du begynner å skrive på norsk her og så videre, så er ikke det så bra, så derfor velger jeg alltid det fra menyen og klikker der. Så da står han i svart dagens dato, alltid 26. 2 uker fra da, så bare går 2 ned med 10. Så går han og strekker på det her og flytter de frem og tilbake og så videre, men nå kjører vi bare standard oppsettet. Og så var det plant, M, og da er det her et stort selskap da, så når du skal kjøpe inn, så må du si hvor i selskapet er det du sitter, eller hvem er det som skal ha det her. Så ser vi at de her har ulike plants, der er avdelinger, eller hva skal jeg si. Og da er det Dallas øverst, og det er Heidelberg i Tyskland, her i USA, Tyskland, Hamburg, Tyskland, Miami i USA, San Diego. Sammen skal vi jo bruke for alle øvelsene nå, ulike ting. Så vi skulle ha Miami, stod vel der, så det er Miami. Står det noe mer fornyttig her? Hva har vi gjort? Delivery date and plant again. Ok. Så ser vi nå, det som er alltid urovekkende hvis du ser en SAP-meny, så ser du noe som lyser rødt, for de har sånn trafikklys tilbakemelding. Her lyser det rødt. Det er et dårlig tegn. Det betyr at det er noe som mangler bortover her for at de skal bli happy med innkjøpsrekvisisjon i dette tilfellet.
Men nå har jeg fylt inn litt mer da. For først flyttet jeg inn den, og da lyser det rødt, og så nå har jeg fylt inn antall, ønsket leveringsdato, hvor vi ønsker levert. Og så trykker jeg return en gang til. Da ser jeg da forsvann det røde merket der. Så nå er det litt nå er vi happy. Og da kommer det opp masse detaljer her nede om hvis vi hadde, nå hadde vi jo bestilt det her en ordrelinje, så kunne vi hatt neste ordrelinje. Vi har fylt masse her, for hver gang vi klikker på det så kommer det en nytt bilde her nede. Men nå har vi bare en ordre, eller vi hadde to forresten. Vi skulle ta og fylle inn også for en road helmet, så vil det bli neste linje her da, så må vi gå her. Og så måtte vi ta material type. Det var en sånn trading goods. Og så var det material, og det var road helmet, var det ikke det da? En, og så stjerner, noe sånt. Så det, jeg må se, det er så mange innen at best å se i tabellen. Vi skulle ha road helmet 1, stjerne, ja. Og vi skulle ha 1, og jeg hadde 0. Hvor var det? Der var det. Jeg skal ta... søk etter det. Men det kom så mange, så jeg vil road helmet 1, og så hadde jo jeg login 001 på alle de med. Ja, det er bare en sånn road helmet, og det er min. Good. Og nå står den, så hvis jeg nå trykker return, så hoppa litt, så du ser den sånn scrollbar her, sånn andre linje er der enda. Nå lyser den rødt, for nå har ikke jeg fylt inn alt som trengs her, så nå må jeg ha antall, samme som i sted, og så må jeg ha dato, og hvor det skal være. Og antall her var 150, og det samme var det som var forskjellig, 150. Delivery date var samme så for to uker, der, og så hvor er planten, det var Miami. Det går an å skrive det inn, men fordi at de kodene er så kryptisk, så de mange som bruker SAP sier at skriv aldri noe inn, bruk menyen og søk etter ting, fordi at det er så mange ting som er nesten like. Skriver du en ting feil, så er det veldig vanskelig å spore det. Så nå når jeg har fylt inn det, så trykker jeg return igjen, og da fyller han inn litt andre ting. Her står det unit. Husker vi det? Hva unit var for noe? EA. Og så husker jeg, stod på det skjemaet vi hadde her. Har ikke boka med noen. Akkurat så betyr stykk, så det står each da, fra engelsk. Hvis jeg, trykker på, hvis du lurer på det, kan du trykke på F1. Specifies the unit of measure in which the requested material is to be ordered. Og så videre. Og hvis du ikke skjønner det, som sagt, det som hjelpen sier, for av og til er litt kryptisk, så kan jeg google det og få en voldsomt med ting opp. Så er det masse annen informasjon bortover her da, som ikke som det, og det kan vi godt sitte og se på da, hvis du har lyst. Her står det tracking, storage location, hvor han ligger på lagret, det må vi si etter hvert, men det sier ikke her, og så videre. Masse innkjøpsorganisasjon, info record, men vi bruker ikke alt det her, og vi behøver ikke bruke alt, sant? Så det lønner seg å bare sitte og ta det helt rolig, så bare bruke litt tid på det og se litt på det her, for at, hvis du bare taster gjennom fort, så er det bare masse tall som blaffer forbi. Så her går det an å se på hver linje da, hvem er det som, hvis jeg går på den linjen, må klikke til venstre, så kan jeg se her nede, source of supply, det er ikke lagt inn enda, hvem er status, kontaktperson, her står det created by, og her står det den som har logget inn, så her kan jeg gå og se, og dere kan se hverandre da, sine ting. Så her står det, den som har logget inn, det er nå IB430-001 som har lagd den her. Og så videre, så sånn er det at alle ser alt inn her, så du kan gå inn og se på andre sine, og så videre. Og her er, så det er masse detaljer, så går på neste linje her, så det er også detaljer om, ja, du kan blå her da,
se, road helmet. Her blar vi for hver ordrelinje her. Ser detaljer. Men det er ikke, så det er bare for å se ting da. Så vi har gjort det her, ok. Fylt inn, det her har vi gjort. Delivery date, return. Åh, vi er fornøyd. Vi har serien, vi ønsker å bestille en offroad helmet og en road helmet. Så nå har vi lagd, fylt inn skjermbildet da. Og vi har gjort noe, men det er ikke lagret enda. Så vi er nødt til å lagre det for at resten av bedriften skal se det, og for at det skal tas til neste steg, sånn at innkjøpssjefen i neste steg kan lage en innkjøpsordre. Og da er det alltid en øverst her da, save, den disketten der. Når du er fornøyd, så trykker du på save. Hvis det er noe som mangler, så protesterer han da, men hvis det er fornøyd, så trykker du på save. Og da kommer det opp en melding alltid nederst, litt kryptisk første gangen, for at du hadde virkelig en melding der nede, og hvis du blar videre, så forsvinner meldingen. Så det som bruker å gjøre alltid, og som jeg ber dere om, det er å ta vare på den her, notere ned det nummeret her, for nå for hvert sånn her dokument, alle dere, for hver gang dere lager en innkjøpsrekvisisjon, så får du et nummer. Og det er jo viktig at du har det nummeret når du skal lage det neste, og ikke tar en annen rekvisisjon. Så det nummeret, alle de her numrene er veldig viktige, så da bruker jeg å dobbeltklikke på, da kommer det opp en sånn, og da tar jeg bare copy her da, og kopierer det. Jeg kan jo skrive det ned, men jeg kan kopiere det også. Og så går jeg inn i øvelsen, what is your purchase requisition number? Og da bruker jeg bare noe, og så, det skal dere svare og levere inn. Så nå har jeg kopiert det, og så tar jeg bare og limer inn sånn. Så mens du gjør øvelsen, så må du gjøre det her, svare på alle spørsmålene. Og så, og da er vi ferdig, da har vi lagd en innkjøpsrekvisisjon. Og i hvert fall første gangen jeg hadde gjort det her da, så hadde jeg, ok, nå er det jo, se her, skjermbildet er jo blankt, og hvordan ble det da denne rekvisisjonen min? Er jeg ferdig nå liksom? Yes, ja vel. Og så, for nå står det, nå er det blanket ut alt, så nå er det klart å lage neste da. Så hvis du satt på lagret, så nå er det klart å lage neste, så nå er den blanket ut. Og du får ikke noe skjema eller noe som ser det, eller noe sånt, sant? Så det er ikke egentlig et dokument. Det er bare noen tabeller inni her, sånn at, men det går an da, så går, da sier vi her i min oppgave, så står det, ta på den gule knappen øverst for å komme tilbake til hovedmenyen. Kan ta den grønne, eller den gule, eller den røde, da bare, grønne er det ufarligste, det gule er liksom litt mer, og det røde hvis du absolutt står helt fast, og sier det så enkelt nå. Kommer du tilbake til hovedmenyen, og hvis du bruker det mye, for denne sfæren her, det er masse undermenyer, flere hundre, så det er veldig rotet, så det som en alltid gjør når en kommer ut, og så trykker på den blå knappen, så er vi tilbake til startpunktet. Det står her, du get to the initial mode. Så det du kan gjøre nå, når den lurte på, oi, ble jeg ferdig, og hvordan så det ut her, så går den bare inn på purchasing, på det samme, purchase requisition, men nå i stedet for å ta create, så har du da mulighet til å ta change og display. Så hvis jeg trykker på display, så sier jeg det var den siste jeg jobbet med, så fyller han alltid ut. Og her får du også se nummeret ditt da, hvis du var så uheldig at du ikke husker det da, så kan du gå inn og se det. Så nå går vi i Word-dokumentet og ser, ja, det er det samme. Tok ikke med, ja, de innledende nullene er ikke påkrevet. Og hvis jeg har lyst til å se en annen innkjøpsrekvisisjon, så kan jeg gå her, og så kan jeg bla, la meg si jeg tar 5. Så jeg har 560, så er det sikkert en som heter 5. Skal vi se, 5.9 forrige, other document. Nei, han eksisterte ikke. Skal vi se om jeg... Ja. 500 eksisterte, så her er noen her fra i fjor eller et eller annet, skal vi se. 17.3, det var i vår det. Da gjorde vi samme øvelsen i Kristiansund. Så da kan vi gå inn og se, skal vi se hvem som har gjort det her da, material data, går jeg på den, kontaktperson, created by, 214K, ja, Kristiansund 048, så hvis jeg går i lista med, så ser jeg hvordan student har lagt inn det her. Og sånn kan dere se på alle andre sine i klassen her, og hvem som mine, og hva som helst. Og her ser vi dem har bestilt, og status kan vi få opp, så det skal vi se litt på etter hvert. Så her har de goods receipt gjort, og faktura er mottatt, og så videre for den.
Så da har jeg gjort i detalj steg 1, så du ser det går veldig fort. Så hvis dere setter dere ned nå etterpå og så gjør det her, så kan det hende dere blåser gjennom øvelsen på en time eller to. Eller kanskje enda kortere hvis du virkelig gir opp. Men det er ikke det som er ideen her da. Og noen som sa, hvor mye var de klarte å registrere? Jeg spør de som har jobbet med det, hvor mange ordre de klarer å registrere, eller hvor mange sånne klarer du å lage i løpet av en time hvis du er kjapp da? Hvis du sitter med det her hver dag. Noen som vet noe, hørt noe, hva er det? Vet du gjør det? Ja, jeg husker, det var noen som sa det. Det var jo noen som satt på ICA her borte før, når ICA hadde hovedkontoret her da, så satt de og tastet inn hver dag. Så jeg var ikke så på ICA, men jeg ser borte på de som sitter med SAP her da, så når jeg var inne og så hvordan de jobbet, så så de ikke på skjermingen. Det gikk sånn, det går så fort, vet du. Og det er masse måter å gjøre shortcuts her, du behøver ikke å gå inn sånn som det her da. Og alt sånn her. Alle menyene har sine egne shortcuts som du kan bare skrive inn her oppe. Og da hopper han rett på menyen. Men det bryr ikke vi oss om. For at da blir det litt mye. Så så dere fyller ut det her når dere taster nedover sånn. Og så lagrer det. Og da har jeg gjort sånn at vanligvis da i de her øvelsene. Og i SAP har jo masse kurs, og alle er bygd opp ofte på akkurat samme måte, at du må gjøre øvelser, altså fylle ut det her, så det her er så blåkopi av det, og det nederst her, så har jeg summert opp alt dere skal fylle ut. Så når dere har fylt ut et hvert som kjører øvelsen, kan bare kopiere det ned hit, og så sende inn det her dokumentet på fronter. Så her står det en del spørsmål nedover, og noen var litt mer at du skulle sammenligne med det som sto i boka. Og hvis det skulle være noe, så er jeg selvfølgelig, så er jeg her, og det er bare å spørre, og hjelpelærerne har gjort det her noen gang, de også. Ja, også er det bare å google da. Skal vi se. Nå passer det med en pause her, og så skal vi snakke litt grann om det her da. Og noen andre ting etterpå. Ok, da tar vi pause. Fem på, sånn cirka ti over da. Så tar vi møtes igjen. Ja, vent litt, skal vi bare se. Nå skal jeg lage det jeg bruker, men jeg skal gjøre det nå. Skal vi bare se om vi får ta den siste her. Skal vi se. Ja, du, jeg ser du får der nede ja, en sånn, så du får den koden, ja. Ja, ja, det er bare til koden. Skal vi se her borte, og her står det, ja. Ja, nå er jeg vel, nå er jeg inne i en helt annen meny da, men jeg kan gå ut igjen. Ja, men du kan bare trykke på nedtrykkskommunen der. Ja. Hvis det er transaksjon. SU01, ja, for nå holder jeg på å lage nye brukere da. Ja. Ja, det er jo veldig, det var et sted her også du kunne gjøre sånn at den der SU01 står det jo der, så du kunne få den til å stå i menyen også, som bak i parentes. Ja,
Ja, ja, da går det på environment. Ja, her oppe, ja. Da skal vi se om jeg vil... Nei, system er det. Ja, nå må vi ut her først, og så... Da var det et eller annet... Jeg har gjort det noen ganger, men jeg glemmer det igjen, selvfølgelig, i tabelen. Output control, kanskje, nei. Nei, det er jo veldig mange... Jeg vet ikke om du brukte det akkurat sånn her type, eller var det noe skreddersydd? Ja, den er jo veldig skreddersydd, men... Ja, den du brukte, eller? Ja, den ser jeg veldig. For det her oppe med favorites, det er mange som drar de dit opp da. Du kan jo bare dra en sånn opp dit og sånn. Ja. Men det... Gjør jeg bare, så gjør vi bare kjøre det helt plain, så plain som mulig da, for å si det sånn. Det første steg så var helt... For det er jo ikke om å gjøre effektiv, men de som skal være effektive har jo en del triks de kan gjøre her da. Ja, den nye systemen her. Nei, det var ikke den jeg hadde nå her, eller? S01. Husker jeg det, du? Jeg glemmer det med en gang. 6, nå skal jeg lagre brukeren og kopiere. Ja, fint. Takk skal du ha. Har du prøvd å lage noen makro eller noe sånt noen gang inni her, eller det er programmeringsspråk, eller? Jeg har sittet med den ferdig utarbeidet av utviklingsavdelingen. Jeg prøvde å... Hva for å... Masse endre brukere som kan gjøre det. Nå må jeg lage de da, altså jeg prøvde å lage en sånn makro i går, men det stod at det var disabled for meg, da jeg fikk ikke lov å gjøre det, men... Ja, det er sikkert... Ok, skal vi se. For nå bare tok jeg den første og beste. Nei, nå har jeg tatt 9. Skal vi se hvis det har gått inn på User Mass Maintenance her, kanskje. Ja, så kan jeg sikkert... men kan jeg... Ja, så kan bare legge mannen her. Hva var det? IBM strek, og så var det vel 0-1-0 nå. Men blir det lagret noe som jeg... For jeg må jo ha passord og så videre, det blir ikke det. Dette er vel... skal vi se... Change password. Loggom da, hva var det? Der har du det, ja. Skal vi se, IBE... 3-0-0. Men, åja, sånn ja, 0 er 0, kanskje jeg kan gjøre det sånn. Men jeg må vel ha lagd de første, det jeg lurer på, for at nå har jeg ikke lagd de, for nå leter han sikkert etter de som er inne her da. 100 for eksempel. For det du gjorde var også endre brukeren, ikke sant? Ja. Det ligger jo masse brukere, så jeg kunne endre de jeg brukte i fjor, det kunne jeg gjort i stedet, og så lagt inn et felles passord, men nå... Ja, men nå tror jeg ikke han finner de her, vet du, skal vi se. No matching, for at det her er maintenance, så da må de allerede eksistere før jeg kan gjøre vedlikehold på de, tror jeg. Så, nei, så som jeg kunne ha brukt de, så hadde i fjor, men da måtte jeg huske det da. Derfor har jeg hvert år så har jeg i stedet... Jeg synes det er så tungvint. Ja, det er tungvint, men det går an å lage en makro, men det var... Det sto at jeg hadde ikke tilgang til, det var ikke lov for meg da, som enda, ja, i hvert fall det jeg fant ut, jeg googlet det i går og så litt på det, for at jeg gjør det hvert år, men. Og det er jo sjeldent så mange som nå i kurset, men, så det har gått veldig fort, men nå er det jo 100, så jeg må, det går relativt fort her nå. Men det burde vært en sånn makro, eller det er noe helt sikkert det da, på et eller annet vis. Men jeg har ikke...
Har ikke funnet ut. Så det er jo et eget programmeringsspråk. Det var egentlig det jeg prøvde å bruke i går, men det er kanskje en enklere måte, for det er ABAP, så det heter. Ja, her er ABAP. Ja. Excel, og så bare dyttet det inn, og så lastet det opp i SAP, og så ble det bare masse oppdrett. Ja, det er jo det som er deilig. Vi hadde noe sånt som lå der. Det lå jo en del på nettet, så er det sånne ulike ABAP-program for hva som helst egentlig da. Så det hadde jeg bare fått lov å kjøre det, liksom, men det er kanskje det man skrudde av, fordi at det er mye mer studenter. Altså, alle har jo fulle rettigheter nå, så du kan sitte her og gjøre hva... Slette hele greia da, for å si det sånn. Så det er vel det er kanskje et steg og grenser liksom for hva en... Men hun har allerede kommet til 15. Nei, kunne jo bedt hjelpelæreren gjøre det. Eller hver enkelt kunne for så vidt ha hjulpet hverandre og gjort det, men bare forklare det tar lengre tid enn å gjøre det egentlig. Det er jo typ... Har man IT-ansvarlig som styrer med dette her, eller tester man sagt det da? Hver gang en ny bruker, jeg tipper de fleste, altså det er jo masterdata, de aller fleste, sånn som de her Hustamarmor, han som er her nede nå, han IT-sjefen her, han jobber jo med å SAP-ansvarlig for hele Omnia da, i hele Europa, hele verden egentlig, så han, så de hadde jo egne sånn masterdata, folk da som satt bare og endret masterdata for, ikke Hustamarmor, men Mock. Jo, nei, det var Hustamarmor, ja. Det heter jo Omnia nå. Så jeg tipper Stator, de har noe selvfølgelig, de gjør alt dem. De er så store. Men Høgskolen i Molde gjør jo ingenting. De bestiller fra SSØ, Statens sentrale økonomiforvaltning i Kristiansund, eller Kristiansand er det vel. Så hva de har av folk, jeg tror de bare leier en konsulent av dem. Omtrent som forsvar. Ja, de har vel mye, de gjør selv forsvaret da, men de leier vel inn mye konsulenter. Ikke til masterdata sikkert, men... Ja, jo, de fleste som sitter på masterdata er egentlig tidligere konsulenter. Ja. Ja, det er jo... Altså, tidsperiode for innføring av systemet er jo ganske relativt. Ja, det er jo... Vi er mest aldri ferdige, selvfølgelig. Det er alltid noe som endringer. Ja, ja, det er sikkert. Jeg kunne ha googlet det, men hvis du ser noe, så må du gi meg tips.
Ok, da fortsetter vi. Fikk litt tips her da, så hvis den vil så kan den, du ser her jo skjermbildet som vi så, så hvis den ser ned til høyre her så står det noe kryptisk session manager og så sånn rullegardin, her står det transaction og så alle skjermbildene i SAP de kalles transaksjoner da. Så det står det, står det egentlig hvilken transaksjon man er inne i. Så hvis jeg nå går tilbake da på logistikk, og så var det på innkjøp eller material management og purchasing, purchase requisition, og la oss ta display, så går jeg inn der, og da kan jeg gå her nede og så se da transaksjonen, det står ME53N. Så nå er jeg inne på skjermbildet ME53N, for å huske det, ja, ME53N. Går jeg ut, så kan jeg, så kan jeg skrive her ME53N, og hoppe rett inn dit. Så vi behøver ikke gå gjennom alle mine, og de står her nede da. Og det er jo sånn, de, hvis du jobber et sted, så er ingen som sitter og, eller ingen skal ikke si det, men de menyene du bruker hver dag, de går sånn brrrr. De er i fingrene til folk, så det er dere også kan, alt ligger da, så det er et bra tips da, hvis den gjør ting mange ganger, så slipper å gå gjennom menyen. Men nå i begynnelsen, så er vi ikke, vi skal jo ikke bli effektive, det er ikke det som er hovedmålet. Vi skal prøve å forstå logikken i det her, så i begynnelsen så anbefaler jeg egentlig bare å gjøre det litt sakte og slavisk og gå gjennom det her. Det som en kan se også litt her da, som er en ting, hvis du går på, nå var vi på purchase requisition, så står det create change display. Fint, sant? Går på innkjøpsordre, create change display. Er det noen som savner nå? Create change display. Jeg sier nå at jeg tenker, farske, nå lagde jeg en innkjøpsrekvisisjon. Ja, det blir ikke noe av de greiene likevel. La oss glemme den. Jeg vil slette den da. Og det er sånn i det her systemet at det er ikke lov å slette, i prinsippet. Du sletter aldri data. Det er no regret, holdt på å si. Det er aldri noe undo eller noe sånt. Så hvis du legger inn noe, så må du bare lage en ny en, og så kan du skrive på et kommentarfelt kanskje i den og sånt, at han er depreciated, altså avlengs eller gammeldags eller ikke i bruk eller et eller annet. Så det er et transaksjonsorientert system som registrerer absolutt alt, og det er forbudt å slette. Så ingenting, alt ligger her, historikken, alt vi gjør, så det går ikke an å slette, eller går selvfølgelig an hvis du kan systemet godt, men i prinsippet så er det ingen menyer her hvor det står delete, create, ja, change, ja, vise, ja, delete, no. Så når dere gjør noe, så det er karakteristikken med det systemet som er litt uvant hvis du er vant til å jobbe i Word eller Excel eller noe, hvor man bare kan angre på ting. Men her er det ikke sånn. Måten man angrer på da, det er å lage en ny en hvis du har rotet det helt til. Og som sagt, kan lage hvor mange dere vil. Og prøve å holde rede på dem da. Og det gjør en hjelp av de her numrene som vi snakket om. Sånn at det er klart at når du da, sånn så lagrer jeg ikke nummeret her da, skal vi se. Her har jeg jo en innkjøpsrekvisisjon her, men alle lager jo en, så alle her får hver sitt nummer. Så det kan jo være når du kommer på og skal lage en innkjøpsordre, så er det jo selvfølgelig viktig at du velger den innkjøpsrekvisisjonen som du har laget da. Så, og før har det av og til vært sånn at noen har betalt, når vi har kjøpt inn, altså noen som har betalt andre sin faktura. Du kommer inn, ja, nå skal jeg gjøre øvelsen min, så setter jeg ned, og så, nei, han er ikke her, finner han ikke noe feil med øvelsen eller noe, men det er noen andre som bare har klikket i vei og betalt, for du kan gå inn og se da, at den er jo allerede betalt. Så det gjelder å ha litt tunga beint i munnen, akkurat med de her numrene, for oss. Mm. Andre du har på originalen, eller lager du en ny kopi, og så andre du får en
Nei, du endrer på originalen, ja, og det vil også registrere. Så nå hvis jeg tar change her, så kan jeg finne... Oi, jeg var ikke 6... Her da, faktisk... Nei, dette var en gammel, ja. Så har jeg gjort feil, for det stod 150. Så la oss si at, oi, jeg har en student som har gjort det i fjor. Og jeg, i øvelsen, hvis du... Her står det 60 på begge, sant? Så nå går jeg inn i øvelsen, så ser jeg hva vi skulle skrive. Ja, her står det at nei, det skulle stå 150 på den road helmet. Det er så vidt greit å ta 60 på begge, da. Men da må jeg vite når den kommer... For det er betaling og sånn at den ikke skal betale for 150. Sånn, så, men det først når, når jeg sjekker det, så er det av og til, oi, her, nå reagerte jeg liksom, men her står det jo 60. Så det er klart jeg kunne gått inn her, og så skrev jeg 150. Nå la oss prøve det på den her gamle her nå da, se hva som skjer. Nå går jeg inn her på en gammel innkjøpsrekvisisjon, og så endrer jeg det til 150 og trykker på lagre. Jeg fikk faktisk lov. Ok, jeg bare lagret det. Men det som er litt... var litt overrasket. Vanligvis bruker det å komme opp som warning. Consider subsequent documents. For at det er jo laget en innkjøpsordre basert på den her og så videre. Men ok, det kom ikke noe. Men jeg har ikke helt oversikt akkurat den her jeg har valgt nå. Hvor langt han har, kan ha jobbet videre med da. Så, men sånn er det da. Så når du tar change så kan du gå inn her og... Og så endre ting da, så jeg kan gå og så endre det på, skal vi se, display, nå er jeg havnet på display. Så da må jeg change en til. Nå står han på 150, og setter han tilbake igjen til 60, for eksempel. Hva var det jeg skulle si? Nei. Ja, vi ser at vi kan endre på, jeg kan legge på en ordrelinje. Men det er klart at hvis du allerede hadde lagd en innkjøpsordre, som var knyttet til den, ikke sikkert han hadde gjort det her da, til den her, så ville det bli litt rot, sånn at det bruker, hvis det hadde vært gjort da, så bruker det å komme opp en warning, eller stoppe oss også, så vi ikke får lov. Det er sikkert ikke gjort i dette tilfellet da. Nå skal vi se dokumentet. Nå skal vi se. Hvor du er henne? Her, check. No message during check. Ja. Se om han gjør noe av det. Men skal vi se, det, hvis jeg hadde tatt en av de linjene her. Og det som står goods receipt, det har altså mottatt senere da, det purchase doc, her er jo en innkjøpsordre som skal tilsvare den her, den kan jeg dobbeltklikke på. Og her så er det 60, så det var litt rart at jeg fikk lov å gå inn og endre den innkjøpsrekvisisjonen etterpå. Ok, jeg kan ikke si hvorfor jeg den ikke protesterte på det da, men her er jo en innkjøpsordre som tilsvarer den der da. Så her står det innkjøpsordrenummeret, og her er de to ordrelinjene, og her står det 60, så det er bestilt 60, og nå selv om jeg har vært inne og endret nå da, på innkjøpsrekvisisjon, og skrev 150, så på ordren her, og hele tatt den, så her har de også betalt seg, her har de fått varemottak, goods receipt, og fakturaen er mottatt, og så videre. Ja. Jeg skjønner egentlig ikke hvor jeg fikk lov til det, men sånn er det. Så neste steg da, etter at vi har lagd purchase requisition, så skal vi jo lage en innkjøpsordre neste, og så det står som oppgave nummer 2 i øvelsen, og da er det bare da slipper den å skrive inn så mye, for den tar bare frem innkjøpsrekvisisjonen, og så gjør den det om til en ordre. Men det gjør ikke jeg nå da i detalj. Skal vi se, do you want to say, ofte så står det sånn her da, du blir litt urolig, du vil du lagre, men selv om du ikke har endret noe, så spør han om det der. Så jeg tar en som regel no. Skal vi se, det var de...
Det var det, så la, men, altså når jeg skal logge ut, hvordan blir vi kvittet her? Der står det der på den gule her oppe, log off. Og alltid da så kommer det også, så kommer det opp sånn her som folk blir litt urolig. Unsaved data will be lost. Uansett om du ikke har noen unsaved data, så sier han det her da. Så det er også litt sånn frustrerende, for at du, oi, fikk jeg ikke lagret den her rekvisisjonen min nå? Men du er egentlig ferdig da. Men hvis du ikke var ferdig, så ville den bli tapt, men det, så det må du bare holde rede på selv. Uansett så står det akkurat samme meldingen da. Hadde en annen der, er det vel? Skal vi se. Jeg bare si litt om påloggingen. Skal vi se, log on, fall. Så jeg lagde en egen, så jeg har lagt ut nå en sånn her hvordan dere skal logge på. Fordi at... nei, nå tok jeg feil. Så da er det start, og så videre bortover, så log on. Og så får du you get, og da klikker du på den der. Og så logger du inn med de parametrene der, så blir det helt veldig... greit, og det, hvis du tysk, snakker tysk, så kunne du skrive det er her, og før var det norsk og alle mulige språk, kinesisk og alt her, men en eller annen grunn så har de ikke det som default nå da, så det er litt artig bare å trykke på norsk, vil du få det på norsk. Og sånn virker det helt fint, men selvfølgelig, så hvis dere prøver hjemmefra nå med en gang, så er det problems, fordi at, oi, her kommer det ikke opp noe Magdeburg her da, oi, skal vi se. Det er jo kjedelig, det står ikke Magdeburg her. Connections, ingen connections. Så det er veldig vanlig, fordi at nemlig resetter systemet nede her da, det gjør de en gang i måned, så oppdateres mye av de systemene som ligger her, for eksempel, og ned på PC-labben, og hvis dere er hjemmefra og skal koble dere på, så resettes det til å blankes ut. Så i går kveld så gikk jeg hit og la inn SAP Magdeburg, bare for at jeg visste det. Så hva gjør du da? Nei, da må du legge det inn selv da. Og det er veldig enkelt, for det står her da, du går du inn, og så trykker du på den der New Connections User, og så bare følger det som står her. Og da står det som er utrolig viktig da, det er at den fill in exactly as shown, for det her er streng, altså adressen til serveren i Tyskland, og hvis du bare skriver en bitteliten feil her, så kommer du ikke på. Så, men det virker alltid, jeg har enda ikke opplevd at det ikke virker hvis man har skrevet det her rett, de her parametrene da. Så det som anbefales, det er å notere. Ja, det var fra det display-modet, men det er å dobbeltklikke på den og ta copy og paste, så du slipper å gjøre noe feil. Men likevel bare se på det, for det med copy og paste, av og til blir det litt rot. Så det er det ene problemet som kan oppstå. Andre ting også, skal vi se, hadde jeg tatt med noen flere problem. Ja, da skift. Problems 2. Av og til får du opp en sånn her. Route permission denied. Du får slippe ikke inn. Og det er fordi at du har skrevet noe feil da. Så det er ikke det at han mangler, men det er feil i adressen rett og slett. Så her prøvde jeg å... Det var den gamle som lå inne da, M50Z og en annen server jeg hadde før. Nå skal det stå R50Z eller noe sånt. Så da går vi bare inn. Her er beskrevet en blyant, så du kan gå inn og endre det. Og da bare legger du inn akkurat det riktige da, i stedet for M50Z, så legger du inn R05Z og det som står her, og da vil det virke. Så det kan av og til være noen sånne små skjær i sjøen, men da er det å se på det her, eller bare spørre med eller hjelpe lærerne. Ja, har vi noe mer vi skulle sagt i dag? Det var denne figuren, ja. Nå har jeg jo delt den ut til dere, sant? Og et vanlig eksamensspørsmål er liksom, fyll ut det her da, hva går inn og ut på hvert steg bortover.
Så det som anbefales når en sitter og jobber med det, det er å ha denne figuren att med seg, og så prøve å bare notere sånn i hovedtrekk det som går inn og ut, sånn så her da, create purchase requisition. Ut, henter først ut data for å fylle inn innkjøpsrekvisisjonen, og det er inventory, material and vendor data. Nå har jeg tatt det som står i boka. Står jo denne figuren står i boka med de her tingene på. Så du henter ut lagere og material og vendor data, så fyller du inn innkjøpsrekvisisjon og lagrer i ES. Så det skulle stått på de pilene her. Og i øvelsen som jeg har lagt ut, det er nesten identisk. Det er noen små ting som er forskjellige da. For eksempel så henter vi ikke ut lag. Vi bare antar at det er for lite på lager, så vi bestiller. Jeg sjekker ikke først om det er for lite på lager av den her hjelmen. Jeg bare bestiller den. Vi kunne jo lagt inn det, men jeg orker ikke å legge inn en ekstra meny for å sjekke hvor mye som er på lager. Det kommer vi til senere. Det er lett å gjøre det da, men bare for å fokusere på akkurat de fem stegene vi skal gjøre nå, så minst mulig utenom. Så men når dere fyller ut her da, så skjønner dere, ok, vi antar at det er litt lite på lager, vi må legge inn materialer, altså produkter, og vendor data, det velter vi heller ikke, det gjør vi på neste steg i øvelsen. Hvem er det leverandøren vår? Men dere skjønner det, altså det som er her da nå, det er at jeg følger skrevet opp her da, når vi lager en rekvisisjon, så hva som skal henter du ut når du sitter foran skjermen og har den jobben, og kan du legge inn. Og nå er det da så lagersjefen, og neste så kommer det fra innkjøpssjefen, og da henter hun ut noe og legger inn noe. Og det bør vi skrive på det arket som er delt ut. Når du skal lage den, så er det igjen, så henter den ut det som la inn typisk på forrige steg. In purchase requisition data, ut purchase requisition data, burde nå stå da, ja, venter data, så legges inn, tas ut, for det er jo sånn er det. Og så neste, når du kommer på motorvarer, så henter han ut det som ble lagt inn på forrige steg, så var innkjøpsordredata in, mottaksdata, men så litt forskjellig da, men her på, når du får mottak, så henter du ut både innkjøpsorderdata og receiving data, så at det er kvittering for mottatte varer, så legger du inn fakturadata, og på siste steg så henter du ut før du betaler da, faktura og det du har lyst til her, og så legger du inn betalingsdata. Så den flyten der, den er det greit å så sette seg ned og så tenke litt, ja, hva er det den trenger her og her og her og her, og så bare prøve å skrive på. Og jeg er ikke noe nøye på om en skriver litt feil, eller bruker norske ord eller engelske ord, eller at en glemmer litt da. Det som selvfølgelig en alltid må ha med, det er de hoveddokumentene her. De må finnes på en sånn her. Hvis jeg bør svare på eksamen, så har jeg glemt innkjøpsordren for eksempel. Får ikke gjort noe innkjøp uten en innkjøpsordre, så jeg må passe på å få med hovedpunktene. Men om en glemmer noen av de detaljene som står og måtene skrevet på og så videre, det gjør ikke noe. Men man må ha med hovedelementene. Så her gjør dere selv da, vi setter oss ikke ned noe i lag og gjør det. Bare skriv på den der. Gjerne gjør det mens du gjør øvelsen. Så når vi gjør det her på denne måten da, så er det jo selvfølgelig mye raskere, og det er alle fordelene som er naturlig å tenke seg her. Nå gikk jeg vel forbi, ja. Det er mer nøyaktig, sant? Det å legge inn et produktkode, jeg skal bestille en hjelm, men det firma har jo bare det som ligger inne der i Tyskland, kanskje 1000 hjelmer, men jeg skal bestille en akkurat den ene koden. Så det er lett å gjøre feil hvis du skriver på papir, men her må du søke, finne den, se den, trykke, så blir det veldig nøyaktig. Og du kan også få, systemet kan utføre koordinerende aktiviteter, sende påminnelser etter det, og så videre. Det bruker ikke vi nå da, men når du hadde lagret den her, innkjøpsrekvisisjonen, så skal jo noen lage en innkjøpsordre, men hvis de ikke gjør det da, så da kan du legge inn i systemet at du en melding til neste mann, enten et skjermbild eller sende en sms på mobilen eller alt det ligger inne der da, så du kan bare klikke at hvis det ikke er gjort det inne i uke eller en dag eller noe, så får han en melding, og hvis det ikke er gjort da heller, så går det til sjefen en melding, og så videre. Så
sånn at systemet kan hjelpe oss å koordinere aktivitetene. Så langt kommer ikke vi her da, men det går å skjønne det. Det er egentlig ikke mer enn at det bare passer på oss. Og når vi først har smurt inn i datasystemet da, så plutselig så ender det litt sånn Zuboff som jeg snakket om i tidligere da, at hun sa at ok, vi automatiserer ting, men så i tillegg så får vi masse informasjon som gjør at at vi kan gjøre ting, så du kan ta nye, helt nye vurderinger nå da. Før som vi hadde papir, så var det jo viktig at vi satt ganske nært hverandre, sånn at vi fikk sendt det papir og delt det frem og tilbake. Men når vi får lagt det inn i skjermen, så må jeg sitte her, nå logger jeg på i Tyskland, klikk, ingen som merker den gang at du er i Tyskland, det skjer, og det kunne gått til serveren stod i Australia som vi bruker i et annet kurs. Det går så om noen sitter nede og skriver inn, eller om jeg skriver inn her, det merker du ikke, du sitter bare foran skjermen og du taster det inn. Så alt det med fysisk nærvær, det er ikke nødvendig i hele tatt. Så derfor så er det jo ofte vanlig outsourcing, for eksempel. Noen setter nesten mange firmaer i hvert fall ut fakturering, men du behøver ikke gjøre annet enn å si bare dere bruker skjermbildet mitt, det er ferdig med det. Så enkelt kan det gjøres, for at alt de jobber bare mot samme systemet, så de som bare sitter med fakturering kunne satt med det, og det gjøres jo mye. Du kan sette ut til andre land selvfølgelig, ja. Så videre. Så konsekvensen av først når du får et sånt system som alle går via det her samme systemet da, så gjør at de her kan sitte hvor som helst, mens før så var det en fordel at de var samlet. Og da er det i boka, så står det nesten de samme skjermbildene. De hadde en litt annen versjon av SAP, litt enklere versjon, men det er jo beskrevet. Så igjen, så er akkurat informasjonen i skjermbildet, den er identisk. Så de har beskrevet noe her da, ikke for en sykkel som vi har i våres SAP-system, men her har de beskrevet da, for det som står i boka, en hjelm. Ja, hjelm hadde vi også faktisk da, i den der, men de har nå det som står i boka, så det er litt andre nummer her. Men de har tatt skjermbildene, her er det purchase requisition items. Nå skal du lage en innkjøpsrekvisisjon, create purchase requisition, og så står det linjenummer, og så står det et ettal med en rød ring. Det betyr at de har sagt, skrevet i boka om akkurat det her skjermbildet. Hva er det som står her? Detalj. Så du ser det antallet, pris kommer opp her, altså delivery date, ønsket leveringsdato. Og så er det detaljer. Det øverste generelt, så er det ordrelinjene, så er det detaljer om hver ordrelinje. Så selv om skjermbildet er bittelitt forskjellig, så er det samme innholdet. Og innkjøpsordren, så de her, det må dere lese, altså, for det er ikke noe at jeg går, vi skal jo se litt på de altså etter hvert, det er ikke det, men jeg går ikke å sitte og klikke her så dere ser på, det er ikke så fruktbart som om dere gjør det selv. Dette er fra boka, så de forklarer hvert eneste skjermbilde her på varemottaksdokumentet. Så dette er likt. Så her er det når du er han som jobber da, Tim Jones, han jobber på lagret, og hva gjør han når han kommer på jobben? Jo, da får han opp det her skjermbildet. Yes. Og da ser vi, men så står det My Documents her borte, her står det masse innkjøpsordrenummer, purchase orders, ordre, og står masse rart her da, så når han får inn en kasse da på varemottaket, så åpner han kassa, så ser han, her står det en pakkseddel. Pakkseddel, så står det jo purchase order, kunne det stå for eksempel 4, 5, 1, 2, 3, 46. Tar han opp så, innkjøpsordre 46, så ser han her, han jobber på lagret, og her er den 46, her er den, ja, det er den innkjøpsordren vi gjør her, så bare dobbeltklikker han på den, får han den opp, kan han sjekke at det som kommer inn i boksen tilsvarer innkjøpsordren, og så kan han ta sånn goods receipt, og så han lager en kvittering for mottatte varer som tilsvarer den innkjøpsordren som man velger da her, og da vil nummeret poppe opp der. Så det er akkurat samme informasjon, og det er forklart i detalj her i boka hvordan det henger sammen, og det er viktig å lese. Det er ikke viktig å huske alle detaljer, men det er viktig å gå gjennom dem, for det er en sånn egen logikk i måten de gjør det på. Det er liksom det samme i hver prosess, og så når de tvinger seg gjennom detaljene, så blir det etter hvert ganske greit å finne frem i det. Og her er det samme da med fakturaen, som er den siste. Du mottar en faktura, så må du registrere fakturamottaket, og da er det noen ting vi fokuserer på. Hovedelement,
så som det står beskrevet, kommer litt tilbake til det senere, men så vi ser det masse detaljer her og masse ting som vi kan gjøre, men de her prøver vi å gjøre det, ser ikke på alt som er mulig. Dere kan gjerne klikke på alt mulig her, men vi prøver bare å gjennomføre forretningsprosessen på en enklest mulig måte. Og det er jo det som er kjernen i det, så skjønner man at det er mye en kunne gjort i tillegg. Og her er det å foreta selve betalingen, post-outgoing payments, så betaler vi via en bank. Så her står det 1, så det er forklart der vi betaler fra, og her er det den vi betaler til, og den også er en konto, det er typisk leverandøren, for eksempel sin leverandørnummer som brukes da, for å få betalt til leverandøren. Så vi har det. Og, ja. Og da vil det automatisk bli sjekket det der med three-way match der borte. Så det vil vi jo se. Vendor payment processing. Ja. Så er det en del andre ting her, så når vi har fått lagt inn alt det greiene da, så kan vi jo få tak i informasjon om hva vi har gjort. Så vi kan vite, ok, status for et salg eller et innkjøp, kan vi se. Status for en innkjøpsordre. Og vi kan også se for masse, for hva gjorde du forrige uke, eller hva dere har gjort, og så videre. Alt det kan vi se. Men vi kjører ikke de øvelsene da, hvor vi samler og går inn og ser, men vi må vite at det er med der, at du selvfølgelig, når det ligger inne i systemet, så kan vi se på det. Ja, hvis det her for purchase order history, det står i boka, det visste jeg i sted også, men jeg kan vise det en gang til senere, dere ser noe her også, så går det an å gå inn på innkjøpsordren, når dere kommer dit, og så på det nederste item details, her nede, så står det et status av masse her, og da kommer det opp linja, og så kommer det varemottak, ja, 50 stykker gjort, faktura for de her er mottatt, ja, for 50 stykker. Og her står det hva det her er for noe, purchase order history, her står det noe kryptisk nederst her, for nå går vi inn på, her er den innkjøpsordre som er laget av Martha, her er header, item overview, item, så nå er vi ned på detaljnivå, så ser vi hva er det vi holdt med, purchase order history, går vi inn her og ser, så her står det noe masse tall nedover da. Og de som er streka under, de kan vi dobbeltklikke på å få opp da. Så her er det, husker du det her nå da, det er altså fra posteringen i regnskapet, det er som en material document, så en kan gå inn i regnskapet og se at, eller nei, her er det goods receipt, det her er varemottakskvitteringen er det, så det har fått det nummeret her, så kan du dobbeltklikke på det, så får du opp varemottakskvitteringen, og her er det fakturamottaket, og det har det nummeret, så kan du dobbeltklikke på det og få opp, når du fikk der du registrerte mottak av fakturaen. Her borte står det beløpene. Conditions, tror jeg her det går inn, for å se effekten i regnskapet som jeg også skal vise. Ja. Du kunne fått opp mange fine oversikter over for eksempel, her står det januar. Hva solgte du i januar? Totalt antall ordre på innkjøp, 7, totalverdi, kan vi se på ulike leverandører, og så masse detaljer rundt det. Så det er også et eksempel fra boka, så det har ikke lagt inn i øvelsene, å hente ut informasjon. Da er det bare å trø til, og da har dere hele lang tid på det, så dere kan bruke god tid og spør gjerne om det er noe jeg er her, og hjelpelærerne vil som sagt, jeg skal legge det ut på Fronter og på Facebook da, når de er tilgjengelige for spørsmål, hvis noen står fast. Så da tror jeg gir meg for i dag. Nå har jeg fått lagt inn login til opp til 50, sant? Så hvis dere ser her navnet deres er under nummer 50. Nå skal jeg gå inn på kontoret og ta resten nå om en bit litt av stund. Så nå er jeg kommet til nummer 50 og Amalie.
Hun har fått lagt inn, men de under her har ikke fått lagt inn enda, men nå skal jeg gå inn og gjøre det. Så de blir klare i hvert fall i løpet av en halvtime. Men den lista der ligger jo på serveren.